Du, bra tilbud det der. Ja. Sneisen utsikt. Ja da. Du, nå har jeg hatt den i 20 minutter, ikke sant? Ja. Det er kjøreledningen som har falt ned i fasaden. Ikke noe igjen, du. Du kan ikke du bare teipe opp den der spagettin som går langs, og vet du, binder seg greier. Jeg finner opp, ikke sant? Jo, men... Det hele den sjappen her er jo ikke annet nedfallende kabler, vet du. Vogne fra vikingetiden og rotten pappkaffe og greier, vet du. Åh, det er jo mye annet også, da. Og tenk for eksempel på hvor vanskelig det egentlig er å drive jernbane i Norge. Jernbanen er en del av vår hverdag, en større del enn vi gjerne tenker over. År om annet frakter den tusener på tusener av passasjerer og nye tusener med tonn av all slags gods. Det er ikke for mye sagt at jernbanen har båret mange av de tyngste børene i arbeidet med å bygge Norge opp til en moderne industristat og med å knytte landsdelene sammen. De naturlige fortrinn som i dag peker seg ut er sikkerhet, miljøvennlighet og lavt energiforbruk, kombinert med høy hastighet og regularitet. Til tross for dette er det kanskje ikke så ofte de fleste av oss tenker over hva jernbanen gjør og betyr. For å få et perspektiv over de utfordringer som NSB møter, la oss ta et overblikk over bedriften Norges Statsbaner i dag. Selv om NSB driver også biltransport og reisebyrå, så er det jernbanen som dominerer med 4240 kilometer linjenett, 260 betjente stasjoner, 230 godstog og hele 1100 persontog daglig. Vel 17 000 ansatte sørger for at disse hjulene holdes i gang. 63% av befolkningen bor i kommuner det går jernbane igjennom. NSB er også landets største rutebilselskap med nærmere 900 busser og godsbiler. I tillegg har NSB et halvt hundre reisebyråer med en omsetning på over en halv milliard kroner. I 1981 var inntektene brutto 2,2 milliarder kroner, mens utgiftene var på 3 milliarder kroner. Tilskuddet fra staten til disse utgiftene var på 860 millioner kroner, eller rundt 28%, en andel som har vært nok så stabil de siste årene. Tørre tall om arbeidet som utføres sier imidlertid ikke alt. Vi må også se på forutsetningene for arbeidet. Norge er et vanskelig land å drive transport i. Dette gjelder også jernbanen. Det finnes ikke mange vanskeligere og mer værutsatte jernbanestrekninger i Europa enn Bergensbanen. År etter år blir denne høyfjellslinjen holdt åpen. Men NSB er ikke fornøyd med å hvile på Fordums laurbær. Norges statsbaner er faktisk blant de ledende i verden når det gjelder å ta i bruk ny teknologi for å bedre sikkerheten, komforten og påliteligheten for jernbanens kunder. Ok, du. Rolig du nå. Du, sett deg her og ta deg en bit, du. Jarlsberg, helsvett. PVC, hardtop, karbonadeboks. Har du et brekkjern, du? Jeg skal gjerne åpne, vet du. Altså, selve maten, det er ikke vårt bord. Men selve serveringen, det kan vi selvsagt gjøre noe med.
Kom, så skal du få se her. Et eksempel er NSBs satsing på ny teknikk når det gjelder trekkraft. L17, som er tatt i bruk på Dovrebanen, er blant de mest avanserte lokomotiver i verden. Bak disse nye lokomotivene ruller det vogner som er i internasjonal toppklasse når det gjelder utstyr og komfort. Behagelige seter, automatiske dører og klimaanlegg er fordeler som alle reisende vil dra nytte av. Et nytt servicetilbud er kioskene som serverer kaffe, smørbrød og småretter. Men nye lokomotiver og vogner må finne seg å dele stall med materiell som ble tatt i bruk for flere tiår siden, og som for lengst burde vært uttjent. Det første som slår en ved et nærmere blikk på NSB er nettopp denne kontrasten mellom det toppmoderne og det gammeldagse, mellom det utslitte og det flunkende nye. Hvordan er denne kontrasten oppstått? For å forstå det må vi både se på hvem som treffer beslutningene og hvordan de treffes. Det er Stortinget som avgjør hvilket omfang jernbanen skal ha. Stortinget bestemmer også priser og takster, og til syvende og sist også kostnadsrammer for service og kvalitet overfor brukerne gjennom å bevilge de penger som trengs. Gjennom flere tiår har NSB-ledelsen gått inn for et omfang og en kvalitet på jernbanen som gjør at dens naturlige fortrinn utnyttes best mulig. I prinsippet har politikerne akseptert dette, men det har vist seg vanskelig å bevilge tilstrekkelig penger i rask nok tempo. Jernbanen har derfor kommet i vanskelige valgsituasjoner mellom det å satse på nye togtilbud som kan styrke konkurranseevnen og økonomien, og det å spre fornyelsene utover hele jernbanesystemet. I slike situasjoner har NSB selv i en del tilfelle valgt å prioritere ny satsing fremfor å dekke fornyelsesbehovet på andre deler av jernbanen. For NSB har dette vært helt nødvendig for å kunne hevde seg i den harde konkurransen på transportmarkedet. Men nå er kontrasten mellom gammelt og nytt etter hvert blitt så stor at NSB selv er bekymret for virkningene. Det haster derfor med en snarlig vurdering av og beslutning om bevilgningene til jernbanen, ja om jernbanens plass og rolle i samfunnet. Tidene har unektelig forandret seg siden filmen Påsketoget ble spilt inn i 1952. En av påsketrafikkens hemmeligheter skjuler seg bak uttrykket G-vogn. Det er korrekt og verdig på jernbanespråket. Vi alminnelige greier oss med ordet kuvogn, og vi er glad for at jernbanen har kuvogner, for de tar med seg akkurat de påskegjestene som ellers ville blitt igjen når toget gikk. Når materiellet har gjennomgått alle prøvene, blir det kjørt inn på sidespor. Rekke på rekke venter vognene på påskefolket, og de venter ikke forgjeves. Jernbanefolkene arbeider. De får enda mer å gjøre mot slutten av påsken, når fjellfolket skal tilbake til arbeid igjen annen påskedag. Nå gjelder det at planene og materiell holder. Investeringsetterslep er et populært ord for de fornyelsesbehov som jernbanen ikke har kunnet tilgodese. De synlige bevis er mye til dels gammelt og umoderne rullende materiell og skinnegang.
NSB har gjort beregninger som viser at utstyr for bortimot 1,8 milliarder kroner utgjør dette etterslep i 1982. Meningen er å fornye dette materiellet gradvis utover i 1980-årene, men i mellomtiden vil nye fornyelsesbehov melde seg. Et eksempel. Mye av kjøreledningsanlegget på Østfoldbanen stammer fra banens elektrifisering i årene rett før krigen. Dette anlegget kunne fornyes på kort tid, men da måtte NSB igjen velge, for eksempel mellom ny kjøreledning på Østfoldbanen eller fem nye elektriske motorvognsett. Dette kunne igjen bety en helt ny giv for trafikken i Bergensområdet, som nå drives med uakseptabelt gammelt og umoderne materiell. Gammelt materiell krever uforholdsmessig og dyrt vedlikehold. Det er slike valgsituasjoner NSB-ledelsen står overfor nesten daglig, fordi det ikke er samsvar mellom det omfang jernbanen har og de ressurser man har til rådighet. NSB vil i godstrafikken satse på mer spesial- og containertog, bedre terminaler og mer effektiv tilbringertjeneste. I persontrafikken vil NSB satse på å forbedre tilbudet og øke kapasiteten i fjerntrafikken, intercity-togene og i nærtrafikken i Oslo, Bergen og Stavanger. Når det gjelder ekspresstog vil NSB også legge vekt på kortere reisetid og nytt moderne ekspresstogmateriell av den type som nå er tatt i bruk på Dovrebanen. Tre ting kan gjøres for å bedre den økonomiske situasjonen. Det ene er å heve takstene for person- og godsbefordring, og det er vi jo blitt vant til etter hvert. Men høyere takster hjelper som kjent lite på resultatene hvis kundene blir borte. Særlig når det er den mest lønnsomme trafikken som blir borte. En annen ting er å spare inn på NSBs driftsutgifter. Man kan på den ene siden trekke tilbake tjenester, redusere rutetilbud eller endog legge ned baner. En ulønnsom sidebane som legges ned betyr uten tvil sparte penger. Men her er det andre hensyn å ta. Det er på den andre siden mulig for NSB å effektivisere driften ytterligere. Her bør det nevnes at på 30 år gikk arbeidsstokken ned fra 28 000 til 18 000, samtidig med at utført arbeid økte til det dobbelte. Effektiviseringsarbeidet i NSB vil bli ført videre i årene som kommer, men også dette vil kreve investeringer i teknisk utstyr og så videre. Den tredje muligheten er å øke bevilgningene, og det er som sagt opp til politikerne. Men togene fortsetter å rulle mens politikerne snakker. Så langt tilbake som i 1973 ble en ny langtidsplan for NSB lagt fram for Stortinget. NSB venter fortsatt på en avklaring i flere sentrale spørsmål i denne langtidsplanen. Da samferdselsplanutvalgets innstilling ble lagt fram i 1977, varslet regjeringen en egen jernbanemelding. Over fem år senere var denne meldingen ennå ikke behandlet i Stortinget. Det som i mellomtiden er klart, er at NSB utfører flere typer transportarbeid som er bedriftsøkonomisk ulønnsomt. Hva vil NSB gjøre for å tape mindre penger på den delen av driften som går med underskudd? Her vil jeg dele de transportene vi taper penger på i to deler. For det første, slike ulønnsomme transporter som samfunnet som helhet er tjent med at vi utfører. Her kan jeg som et godt eksempel nevne nærtrafikk rundt Oslo, Bergen og Stavanger. Og derfor vil vi også satse på denne type trafikk i fremtiden. Den andre delen, det er da den hvor det heller ikke for samfunnet som helhet er lønnsomt at vi utfører transporten.
Her vil vi sanere. Jeg håper på større forståelse blant eget personale og i den lokale befolkning som blir berørt når vi kommer med forslag om å sanere slike togtilbud. Her er da, for å summere det hele opp, situasjonen den samme som for resten av jernbanens drift. Vi ønsker å satse og sanere. Men her er vel NSB også avhengig av rent politiske beslutninger? Ja, det er riktig. Det er politikerne som utformer spillereglene som gjelder på transportmarkedet. Jeg har tre ønsker til de folkevalgte i denne sammenhengen. Det første er at vi må få den handlefrihet i jernbanen som er nødvendig for at vi skal kunne tilpasse oss på et konkurransemarked. Det andre er at spillereglene blir utformet slik at den samfunnsøkonomiske regningen ikke blir glemt. Det tredje, det er at vi får de investeringsmidler vi trenger for at vi skal kunne løse vår del av oppgaven på en tilfredsstillende måte. Mener NSBs generaldirektør at politikerne legger avgjørelsesbyrden på NSB og at de ikke selv tar ansvaret for å prioritere jernbanens oppgaver? Nei, så sterkt vil jeg ikke si det. Men jeg opplever av og til at balansegangen kan være vanskelig mellom de mange motstridende krav som stilles til jernbanen. For eksempel kan jeg nevne balansegangen mellom forretningsmessig drift og samfunnsmessig interesse. Men dette er jeg innstilt på at jeg vil måtte leve med. Du ville vite. Det, hvis du var flink uten å skaffe meg nummeret til samferdselsministeren, vet du, så ordner jeg resten selv.